Páskamøtir her I Siloa. Og enda dagen gledde vi dere til for 2 måneder siden. Og vi var så skuffet, alt var fyrrøyga. Så nå det ordentlig stortlet og karst at sitte tikkun ødd. Vi får begynne ved en gøy gamle, nummer 11 I sangbøkene. Guds kærlighet større hakre enn penner tunga tolka kan. God kvöld.
Jeg sier som Foja, vi er så glad om at kunne börja på det her, at det var 4 røygetter, og jeg langst etter at jeg kunne samle neggfolk etter. Ikke også om det kunne være halvtrus, eller 20, eller 100, eller 8 eller annet, men bare bjøde inn og ikke mer. Så det er gledelig at søtja som neggver i kveld. Ja, jeg skal vekne Samkomurnar i Leirvík, Hebron og Leirvík, og Samkomurnar Filadelfia og i Gøtu, og så Siloa her i Fuglafirði. Bjøda det kunne være hjertelig velkommen her i kveld. Og øsne tikkun som hitja av netnum og lusta, hjertelig velkommen til tikkun øll. Arne byrje i bøn, så hugsa jeg lukka at nevna etter vi skrånne etter det første møte og i en Skrá av Páskamøtir. Så vi kallar det Páskasamfelagsstevnan, hun finner jo høyt samkomman, hun til verd. Og det har vi møte i andre kveld etter, klokken 6, her i Siloa. Og så er vi ferdig ut av Kambsdali, og i høllini, og i skolan. Og vi får fratta nærmere om det, og vi får bare at bjóða øllum, å være hjertelig velkommen til øtlis her møtene og tiltøysene som i samband med disse stevnene. Ja. Jeg skal legge løtene og i Herrens hender. Gå og feire, vi takker deg for at vi kunne være her i kveld, samlet her om te og 20 år. Herre, vi takker deg for at vi nå atter har muligheten at saunast, utan at også om hvordan vi kunne være. Feire bidde om at du sikner hver anstekken som er kommet inn her i kveld, og østene som hikker og lorser vi her. Hver dag nere, jeg bidde om at du sikner øynkvann her. Herre, jeg takker deg for det som vi er sammen om, Herre. Vi takker deg for disse høgtøy vi nå er kommet inn i, og vi ber deg om at du sikner henne til oss, Herre. Takk for det som vi har til å halte, Herre. Som for å være evne i disse dagene her i Østene. Takk for det, til en kærløyga som vi har sunnet om just nå, til en nøye og til en trofeste med oss, Herre. Sikna til oss etter kvalitet til oss, alt som kommer fram, i tale og sanje, åpna til oss hjørste, Herre, og sikna til hver nøystekken, og i tog noen dyre navn. Amen. Så får jeg det synge etter. Ja, vi får halte av fram og synge nummer 505. Bare oss hvis nødvendig sanker som Øssur Berghammer gjørst årlig. Alt vi får røyse oss. Stop.
Right, jag mikrofon där. Ja. Jag får synja to hemsens ljus och vi sjunker han då ena morgonen och då också att det gav vara till påskarna. Han har om Jesus och att göra sitt liv till Jesus och krossfästningen. Så ja. Since ljus steg ner till hjärter. Hej, hon är blind och lätt lyfte som gör det att hjärsta mot troar vån om ett liv tjöter. Nu vill jag till bia Bacha MØTI er har vi måne hjata till som god. Du han i älske han som vill tjäna. Du som vår give mer något liv. Kongarna konkur så högt stor plittor sitter nu dörden bakte till fyra att komma till hjärter för att tackor blev fyra nu vill till bia Bacha MØTI er och vi måne hjata till som god. Du han i älske han som vill tjäna. Du som vår give mer något liv. När allting kan fäta till synd du bär och krossens träd. När allting kan fäta till synd du bär och krossens träd. Och nu vill jag till bia Bacha MØTI er har vi måne hjata till som god. Du han i älske han som vill tjäna. Du som vår give mer något liv. När allting kan fäta till synd du bär har krossens träd. När allting kan fäta till synd du bär har krossens träd. Nu vill jag till bia Bacha MØTI er har vi måne hjata till som god.
Lazarus kom ut. Da jeg sier hatt der, så vidt at ditt helst hver hesa løtene ferdig at dvølge sammen med tikkum. Og i kvöld så fer vi sammen og løte til Betania. Betania ligger vid Oljefjallet og er 15 stadier utenfor Jerusalem. Google Maps sier at tøyneren er 2 timer å genga, sikkert annabaks 17 ganger, men i bøyne linje det bare 3,2 kilometer i midten Betania og Jerusalem. Og vi kunne si at Betania kanskje det judeiske høyme til Jesus, og hun domte kanskje bedre å være her enn i Jerusalem. I Betania bygde 3 syskjen. De øyde Martha, Maria og Lazarus. Og vi møter dem begge i Lukas 12 og Johannesen 11 og 12. Så var Tóra særstøk, og de øyde en vekran part av evangelien. De så gjerne ta nevnt og telljende ferier til Søva Tóra, sier dere ofte nekv, begge bøttene og øysene vaksne. De vil ha lust i mest, og de vil ha de øysene i kvöld. Bibelen ryk, tog til som vi suttja, de vil fære at grava, og kanna, og lesa. Det at mor vi suttja, hvordan nekv å fære etter. Og vi vita at nekv av tog som vil sagt obøynlig. Så spørningen vil ofte, hvordan skal dette skiljast? Vi kunne kanskje umynde dere en parst av livet Tóra. Vi får lydig å vite annars om de tror. De kanskje foreldreleis, kanskje lotfallslige velfyre. Hus Tóra romar mongon og Martha bjør inn. Og de øya dyra nardus salve. Heter en særstøk salve som nekv ikke åtte. De lever sitt liv høyma, og vi høyrer ikke om foreldrene. Martha huksande, eldst kunne vi sige, og teker seg av det meste. Martha orskefull, hun fevnande, arbeiderfull, og østene gestabløy. De i helst gift, og hetta var uvanligt i jødiska samfunnet. Kanskje var de helt ung, tannæringar, eller var de kanskje ikke virkjente samfunnet som var ta. Vi vet det ikke, så det bare kanskje. Men første ferie vi møter Tom og Trimon, tar ødelvån ute. Johannes har en vekra søve, jeg sier dere i kapittel 11. Han sier, fra verset 8, «Med vil ha sjuk, og vi vet ikke hva hun følte, Lazarus ur Betania bygdene, som Maria og syster, hennara, Martha, bor i. Det var Maria som salva i herran ved salve og torska i føder hans herra ved herresøgnen. Og jeg halte at dette å lydsynder og en spoilere, kunne vi sige, at han sier dere noe her som ikke hender for en 18, men jeg husker at denne søvann har vært så velkjent i samfunnet noen ta, at Johannes ville bare si at det de som tåsium. Og det var bror Tóra Lazarus som la sjuker. Da sendte systrene Jesus på og låt si, Herre, han og to elskar i sjuker. Da Jesus hørte dette, sier han, dette ikke sjuka til deg, men gode til dård. At sånne Gud skal være dyrmøter ved henne. Så stand det i årene at Jesus elskar i Martha og syster henne og Lazarus. Dette en innerlige tekster, og vi kunne kanskje se dere selv inn i teksten, at Jesus elskar mennesker. Men det kan ganske undre synder at Jesus ikke skundar seg synder mor. Til å være øyne dæpers til Marie og Martha, og kanskje særlig hvis vi tok seg om hvordan kvinnan heida i samfunnet ta. Men Jesus, han dralar. Og lærersvøynene faktisk sier vi Jesus at vi pjøst ikke affære etter. Tar vår nemlig benkner for at tar for å ta Jesus av døven. Men vi så tjøsene at tøymen var ikke kommet. Og vi leser videre at Jesus var tøyelig vi lærersvøynene her. Først sier han av Lazarus, han sånaver.
Men mennesker det som vi mennesker det. Så Jesus sier, Lazarus deier og gjør det fyrstan. Det mesta så, så fikk jeg vite at Jesus kom, for hun mot honom. Men Maria, hun vil sitte til høyma. Her det mesta som før året. Hon vitande om opprørsene sørste det. Hun tror at Jesus, hun kjenner han, men hun skiler dette ikke ordentlig. Og hun sier ved Jesus, og i ørende, og 21, Herre, hei to vært her, så bror ikke døy. Men også nå vet jeg, at hva du så byr god om, djever han der til. Jesus sier vi henne, bror du skal rysse opp etter. Og Marsta sier vi han, jeg vet at han skal rysse opp etter sørste dagen. Men Jesus sier etter vi henne, jeg i opprørsenen og løyve. Han og tror at meg skal leve om han så dør. Og hvert han og lever og tror at meg skal jeg atler over, ikke dødja. Tror du er sånn? Hun sverre jo noe gjøre. Jeg trykker at du Kristus, sånn og gods, han som kommer skal i høymen. Men systrene har unga vevn om at Jesus for å gjøre noe under akkurat ta. Der det vevnleser og øyelige imeskar. Marsta ved første året, hun vån ved Loja, og var også den første utomhøyde Jesus. Og nå for Marsta, etter Marie. I vers 28 stender, da hun hette hei sagt, for hun sted, røpte løgnelige søstersøyne Marie og sier, Marstein her, og han vil finne det. Da hun hørte hette, røstes hun, skundeslige stender, og fører til hans herre. Da når Maria kom her som Jesus var, og sa han, fattler ned ved fødder hans herre, og sier vi han herre, hei to vært her, så hei bror, ikke døy. Da Jesus nå sa han grata, og sa jødene, og vi henne var å komme grata, så får han i andan hon. For ekvelige rørter og sier, hver har dit lagt han? Og det sverre jo honom, herre, kom og sutt. Og så stand det i årene, stidse ørene i bøyplene, Jesus græt. Og en så avmetelig vøkermynd av Jesus. Fullkommen god og holdt menneske. Han tok synd ut av ham. Han elsket deg og får nå å gjøre underversk. Og det som er betydning vi har så ned, at han gjør dette gode til dård. At sånne god skulle være dårmæter vi henne, vi sjukene. Og vi leser videre i verset 29, som det fylker vi her. PowerPoint kommer her fylker så ikke vi. At det Betania. Her er jeg kommet til. Og det 29, Jesus sier, «Ta ikke bort støynen, Marsta, systerin deia, sier vi han. Herre, han dampa langt, då han vil lie og 4 dager. Jesus svarer henne, sier det ikke, at om du trost skal du suttja dård gods. Tar tog til støynen borster, og Jesus litt opp egen sin og sier, «Feir, jeg tar ikke til at du har hørt med. Jeg visste jo at du hører med alt.» Og vi kunne kanskje teka og snakka til oss, at vi vet at han hører oss alt. Men for folks skuld, som tjastender, sier jeg til, for at jeg skulle trykva at du har sendt meg. Da han hette jeg sagt, røpte han harst. Lazarus kom ut. Da kom en deg ut. Bonden vil lykverge om føtter og hender, og torrekleiv var bundet om andlet hans herre. Jesus sier Vittor, løs i han og let han fære. Nekvar av gjøten hon, vi kom ned ved året til Maria, og hadde sett det som han gjør det, kom nå til trygg av han. Jeg vet ikke om vi da har sett dere inn i støvene til Marsti og Maria, men dette har vært en så god løte 4 terboer. Der som visste at Lazarus var deier, der finner nå bodja sånn at
atter. Og det ikke løye at her ikke er være bløyer ved Jesus og gåer ved Jesus, beger være gesta bløyer og øsne at lusta etter honom. Og det visste hvor han var. Samstundes så vidar vi til at tøye nærskast til Jesus skulle fyrrøyga seg til å dødja. Han vet hvor oppgaven hans er. Han som sier Lazarus kom ut, han skulle selv løye krossdegen og være lagt i grøvene. Om vi færre vujer i søvene om syskene, så det Marsta som bjøver Jesus inn. Hun stakast og Lazarus sitter ved båret. Vi skulle her minnes til at dette etter sjølvande, at her har vi opplevd at Jesus røys Lazarus opp fra dømmen deg. Vi øye her øysene, at letja kunne gjemme, at Lazarus var blevet kjent. Søvann om Lazarus hei ferast vuja at Jesus hei gjørst under i Betania. Og en mångt var kommet, og en mångt av feltet var kommet til høgtøyene, til påskene, til Jerusalem. Og måret til mennene var det krev for hver fall mennene å komme. Men det som øysene, men til øysene ferden er suttja henne mannen som Jesus hever røst opp fra dem deg. Jesus hever verilig virka under for Lazarus, Marsta og Maria. Men vi suttja øysene i Jesus at det kostar å være sikna eller å være siknaver. Nå la jødene etter Lazarus tog han gav til ham en avgjørdan trobeløyga. Johannes skriver 17 i kapittel 12, høvespresten rallet å ta å drepa Lazarus vi. Tog, for i hans skuld, for å nekver av jødene her og komme til trygg av Jesus. Her vann de hettar i hoa, så færer vi innatter i huset i Betania. Og nå er Maria sett seg ved føtter Jesus her og lurer etter tog som Jesus sier. Vi da jeg legger mest til at Maria setter seg ved føtter Jesus her. Marsta, hun som jeg har langt sagt, hun en røsk kvinne. Hun gestabløy, hoffarslig, og skiller ikke holdt av Maria, ikke øysene stakast. Marsta har nekva gjera, så her det nekver gester. Hun har øysene vært glad for av Tóra. Hun finner lov i atter, og hun øysene glad for i årene som i atterferie at endertaket nå. Jeg i opprøsningen og livet. Han og tror med skal leve han så dør. Og hvert han lever og tror med skal i atler over, ikke dødja. Det som er vinninger, hokser jeg, for hese troi, og østene for mange ånder som har vært her, det at Marsta og Maria ikke luktest. Det har sammen vært en sterk ånd. Hokse at vi kunne søtja det som at vi kunne lære sammen med Maria, og vi kunne arbeide sammen med Marsta. Godt at boar ikke var lykke. Marsta var gjerare, hun dodde å standa fire, og Maria var lustande og hoksande. Løglodner søtja vid øysene med Lazarus la i grøvene, Marsta tåsa ved Jesus og Maria i kjensleborden og sitter høyma. Begge Lukas og Johannes sier fra søvende om til Jesus er gjester inn i Tóra og i Betania. Johannes sier ikke om til som Marsta og Maria gjør hver ser, men det gjør Lukas. Lukas evangelisteren som husker om smalloter. For ikke om det smalloter, men i hvert fall fer han og Jesus gode smallotene. Her sier Jesus ved Marsta som yngst jeg får hjelp. Maria har valgt en gode loten. Og han skal ikke være fra henne tidsen og Lukas 2:41. Jesus sier ikke ved Marsta at Maria har valgt en gode loten, og det vi to ikke. Det var det boar vi kjenter av Jesus. Det tant og boar. Men det som kjærstak vi to som Jesus vi kjenner, det er ikke flere ting, men det som jeg også om i kveld at Maria
kan sitta vid fötter Jesus här och lusta. Det var lärarsvännerna som satt vid fötterna till läraren. Och vanliga høyrer vi om lærersvenner som menn. Men Jesus ger upp vid det. Maria har vita det, og hun har kjent mentanene. Men stilleslige så ger hon upp vid syvänjerna. Och Jesus vill känna det. Och han leder henne vid sidant. Marsta ber om hjälp och vill kanske Maria helst se till vanliga syvänjerna. Hon äldre än Maria och vi känner det ösne med den syskene det. Hon vill det kanske visa henne att hon åtte inte sitta här. Men se på den löjklåten till kvinnorna ger Jesus inte vi. Han äger Maria att lusta, att lära, att männa sig vid vitan. Han ber inte Marsta komma och sätta sig. Men hellre gav han Maria løyve til det, og vil ikke avmarske henne som samfunnet ofte gjør det. Jesus sier ikke at det som Marsta gjør det var skøyft, eller ikke har tøytning. Marsta tror, og hun elsker Jesus. Og Jesus elsker alle tro syskene. Så imisk, men dyra bær, hver ser. Jesus gjør helt grått at det har tøytning at være læresvøyner, at være lojen, at tjene, og at lære det som han ikke har gjør oss, og øsne at virke og rydde gods. Om vi færer vujere ved Johannesen, så sier han en hending som atter viser hvordan Jesus elsker. Og også hvordan skjønnelig det gjørst at her begynner en bardeie i midten til gåa og til unda. I midten viner og futjendar, i midten karløyga og hæter, just her som vi er og i det. Johannes helder fram ved Heson åren i kapittel 12. Og i ørende tro stender ta tog Maria punt, kanskje en halvan liter, av oblandeiere nardossalve, ekvelia dyrere. Salva i føtter Jesus her, og torska i føtter hans her, vi her i synen, og huset fylltest av gåa, enka salvene. Vi kunne samarbeide hese løtene vi, ta Maria la vi føtter Jesus her. Hon kom til Jesus og fattade ner för fötter hans och säger vi han Herre, hej to veri her, så är bror inte døy. Her en så omätlig moner. Det som Maria ger så ovanliga väckert. Oskjølsøkje, ovanta, ovanligt og fullt av kærløyga. Og hun skiller verilig hvor Jesus Hjärsta og gjerer genga hånd og i hånd. Og det talar enn til oss. Og Jesus gjør henne et plås, og gjør noen Johannes, og et særstakt plås, og i håndsøvende. Jesus til verder, og for henne nekv møyre verder enn hettar. Og det som vi også kunne tenke til oss at hon til verd, som Jesus langt har sagt. Jeg i opprørsningen og livet. Han tror meg skal leve om han så dør, og hvert han som tror meg skal i alle over, ikke dødja. Om vi ikke heter i ljøs noen av, hva Jesus 60-17 gjør, for alle mannatene, så øyer dette, fytt lakken vi takksomme. Og så det gjør det vi Maria. Maria leder herre, fattla lest for jeg torska Jesus som fødsler. Og hun fullkomelig lyga gled, hva hun hoksa, sia, halda, eller gjera. Hun bare hodtidgen av Jesus. Hun vet hvor han og hun vet hva han gjør, og hun vet også hva han metter å gjøre. Alt liv hennara og alt vera hennara opptidgen av Jesus. Og vi kunne jo umette Johannes som øyres i årene og i evangelien. Han skriver dette, og han her til steder.
Han engar øysni henda gaua engan som fyller huset. Og hvordan så vi husen til okkon, kunne vi sia. Letja under merke til gaua engan og løy vi okkara. I 4 Korintbrev 2, 14-15 stender, men gode være tøkk, som i Kristus alltid løyr okkom fram til sier, og av hverjons sted leder gaua enga kunnskaper syns, åpenberast vi okkom. Tøy vit jo gaua enga Kristus for gode, mittlen Tóra som frelst vera, og mittlen Tóra som fortapast. Og ja, det just det som hender her. Ljøs og mysker, karløy og heter, liv og deie, og nå kommer vi inn til 12. kapittel og vers 4. Ta sier øyn av lærersvennen. Maria vil si det, vi føder Jesus her, og gjør det enn, og ta sier lærersvenner, han sier Judas Iskariot. Han som svøyk han, kanskje 4,5 kroner. Hvor vil henda salvan ikke selv for 300 denarer, som en årsløn, og given fatako? Hetta sier han ikke, tog henne fatøk og lov i honom av hjertet, men tog han var tjauer. Han er i pengapunchen under hånd og tog det som var i honom. Da sier Jesus, lad henne være. Hon hever gømt henne til den det gjør for min skal være. Henne fatake hava tid alltid tjatekon, men me hava tid ikke alltid. Som bare Judas stora sier det, som om at han var gauer vid det fatake. Han dødde jeg få ånder at han var allida sær, men det stender at han var tjauer. Han heier sinne at han letja og forkoma. Og særstaker moneren av enganon fra sjølvare salvene til Maria og årenon fra Judasen. Maria hever oppleva at grøven til Lazarus etter 4 døvon stinkei. Deien nægeleiser, og at med enganon av salvene hever det vært særsteklige større moner av deia og løyve. Løtan og i Betania nå færen. Og her har vi møtt flere sannløygon, og ta i tid for å lese, så det en håper av sannløygon etter. Og vi kunne spørre, hvordan lever vi det sannløygon om at Jesus øyne har sagt vi okkom? Kom ut! Vi har finnet liv i årene, som Jesus sier ved Marste, og i endertaget det øyne for at rett. I oppløsningen og livet. Han tror at vi skal leve om han så dør, og hvert han som tror at vi skal i alle ræver ikke dødja. Og vi kunne si, ved Jesus, tror du er sånn? Og vi til mange av oss som i kveld kunne si, ja, jeg trykker Jesus. Men hever det lukket større avvarskene av oss som av Marie, vi da oppleve at Jesus har sagt vi oss, kom ut. Og i kveld skureskveld. Vi får kommande delar av minnast løyengarsøvna til Jesus. Iveskriften for delar samkomman, hun til verd. Og samkomman og to som tryggva av Jesus. Og vi stod i ljøsnen av rombraunen, 8:32, han som sparte ikke sin egna son, men gav han for jokken ødel, hvordan skal han anna enn gav jokken alt vi honom. Lad jokken tog, ikke gløyma å komme sammen, å minne hver annan av, at Jesus hever by jokken komme ut ur grøven, at livet et liv sammen vi honom. Det flere Marier i Bibelen, og onkel til å være der, østene blanda her. Men nå fører vi sammen vi en Marie,
som var først ut til grøvene, da Jesus var risen opp. Han sier ikke ved Marie, kom ut, men han kallar henne ved navnet, og han sier, Maria. Morgon dimme latter, festa dag i vikone. Jeg hørte rødt av engle, spyrja kvui løydar tu. Jesus oi her, han risen deg jomfra. Ta hørte jeg herrans rødt, vi navnet nevna meg. Grat oi mor, tjat er alt du Lät mig torska tarene, ta tu øyna kjenner te, luta me styrke te, og te sjåvor bere, om du leter meg. Trygg ved han som vannar grøv og deg, og det vis at han kan frelsa ur nei, og det han nevnte meg, vi navn jo gav meg fri, aldri gløyme teg år, han säger vi med. Grat oi mor, tjat er alt du lät mig torska tarene, ta tu øyna kjenner te, luta med styrke te, og te sjåvor bere, om du leter meg. Morgon dimme latter, festa dag i vikone. Jeg hørte Herren seg morget, sia Maria grat oi mor. Takk for bra. Fantastisk sanger. Vi får nå synge nummer 1435, sangbøsene. Grøver og fler av utsore. Heter en fullfara sanger, Ismar just års, og jeg kan ha lært sine leie. Og
sangren tåsar øyla nekv om vöxtur, blommer og grøs av imsom slæ, men teker saman sier at vurs kjentest heimeren tomor han bär saknen av tøym. Og så sier han, menneskjan som en blomma, vøker og somriga sjå, skapt til Guds stort og tan soma, sommar i evigt af få. Treit at hon tror av Guds son, som henne sälon av øyder. Og ja, vi saunast i det, tog at det skyrstav. Og vi minnast det som Jesus sier, at som Moses lytte armen opp i øymørsene, så skulle menneskesonen være litt opp. Ja, det var rettelig tullig i min liv at jeg gjør svær og vi at mer tørva at trykva Jesus. Og så kom den her til, som Tóra som sier, så kom den her til her. Du kjenner at jeg må trykva Jesus. Det han døye for meg. Og utan han, så jeg ønsk. Ja, dette kan synge grøver og flere. Jeg halte vi skulle røyse oss opp. Og at han så taler Oddur. Helt kveld.
Jeg tar fra Tóra om i Jesus var i Betania og røste Lazarus og så tar jeg møttes inn i tja tar jeg i Betania 18 år. Når jeg får de skjøttene så leser vi om hvor er i samme evangeliet at Jesus fører til Jerusalem og vi leser i kapittel 13 og i Johannes evangeliet at kapitlen börjar vi 4 påskahøgtøyene hent i hetta. Og jeg husker om etter at det Skírisdagur i det. Vi kjenner han som Skírisdag. Og Skírisdag det skilt vi et året. Man sier røyner og skærer. Det er mest etter røynt. Røyne i høstdagur. Dævren tar Jesus vaska i lærersvøyne og føttene. Og alla tunske mål er vanligt å kalla han heilige høstdagur. Og enskon sier de Monday, Thursday, som kommer av til latinska mandatum til Jesus til på. På høstdagur til Jesus gav et nytt på. Og det er atle jeg for at hos om. Og hvor det var nøyut å komme ved en nødgjum bøy. Hette hent i alt. Skurirs høste. Og det er godt alltid ikke okkon av påskahøgtøyene, og øyne lykka er stegget av vi skurirs høste. Jeg var for 3 måneder siden Langa Fríggjadag og en kyrkjø. Det var en Church of Scotland og en mull, her som var ved Atlantic Mission. Så minnes jeg så før en kyrkjø Langa Fríggjadag, og så minnes jeg at denne her presteren sier i disse kyrkjene, i disse skotske øyne, som lille bøyene, at han sier at vi kunne ha en tendens til at skunde okkon til fyrsta påskadag til opprørsene, men så sier han, but let's not get ahead of ourselves. Læt okkon nå ikke skunde okkon for negv. Han sier, læt okkon i det, dvelja i Langa Fríggjadag. Til i morgen, læt okkon i det lykka, dvelja i Skírisdag. Så det stender i Johannes evangelium kapittel 13 at 4 påskahøgtøyene hent i hetta. Jesus visste, stender her, at tøymi hans var kommet, og at han skulle færa borster ur hesen heime til færen. Og som han hei elsket så inn i ekne som i heimen og våre, så elsket han hei lykka til enda. Og det som det her snurrer seg om, er at Jesus vet at han skal færa heim til færen. Han vet at nå er tøyen kommet til at nekka skal hente. Han vet at han skal nå færa krossen at dodja. Og han skal gong til prosessene som fører til det. Og lærersvennerne får ikke skilje gong fyrir seg. Og søttene så skal han rysa opp. Og nekkar vi søttene skal han færa heim til himmels. Og nå møtes han ved sine lærersvennerne. Er 4 røyga tar på etter her. Det tidligst ikke som nekkar av hun forsteg det, utan kanskje en lærersvøyner, og det var Maria, som Tóra tog seg om. Hun tykker seg at det eneste som forstod at jeg kvirer seg, tog seg Jesus, lett han få fri, hun 4 røyga med til lærer for mine. Men Tóra hadde ikke ordentlig forsteg det, og nå får han å fortelle til meg nekka. Og Jesus, han gjør nekka. Men hvis du vil lykke hoks om, hver er jo hese mennene som nå er møtster ved Jesus til denne kvaldmålte i Samkomurnar og Jerusalem? Hver er det der? Ja, mitt hava nekka fiskemenn ur Galilea. Nekka jødiska fiskemenn i Galilea, i Petur, Bodjansar, Andreas, Johannes og Bodjansar Jakob, etla, som det ofte sender Jakob, Bodjansar, Johannes, han Johannes som skriver et evangelie. Fiskemenn ut i bygd, de kjenner ganske typene. Så har vi Simon Siloater. Og han var en Siloater, det har jeg fra navnet. Vet dere hva det er mest det? At han var en ultranationalist. Han var en pastor og en bølge som vi vet om, Siloaterne er yngst og våpnet han opprøster nå i møte rommeren. Våpnet han opprøster nå og møte rommeren har trena og tar fink og disipler, lærersvenner inn og trena og tar i våpnen at har skulle drepa rommeren. Og en av tøymen satt inn i her.
Hvor han har satt inn her? Matteus. Vet du hva han var? Tottlar. Han er tottlar. Hva gjør den tottlare? Arbeider 4 romer. Og han skal sitte inn i sin rom. Sammen med sin jødiske fiskaren som han er kraft tottl fra. Det var ikke makka taimon, men lyknande som. Og sin ultranationalisten som heter i hans høslige. Vi har Filip som sitter her. Vi leser om at da en ekkert grikkar ville høre om Jesus, så kom der til Filip, og Filip er et griks navn. Han var en hellenisk jød, en grikstalande jød. Han satt øyne i midten der her. Vi har Bartholomeus, Nathanael Bartholomeus, som er den eneste som hever et kongalitt navn. Han var av at vi leser om konger i gamla sementet som høyde til navnet, og det er samt om at han nok var en titel, og han sier det samme vidt av min her point. Hva det er vujuverne binder disse mennene sammen? Hva skal for øynene disse mennene? Hva er det sammen? Hva er det som er ikke som sammen binder der? Er ikke som øyre sammen binder der? Der hadde du 8 tilfellangs at der hadde du fyllst ved Jesus. Det tror jeg. Der hadde du fyllst ved henne. Der hadde du fyllt at nånen. Der var hans lærersvenner, og der fyllte honom, og der lurte etter at han sier. Det var det som bantar sammen. Og nå kommer der her, og er i rommet, og Jesus sitter sammen med dem, og nå at han eter en målte sammen med dem, og grøyer dem fra nøkker, og han skal 4 røkker der på, noe som får hente nå. Og han var et øyelig velg for å komme ut har gjørst, og hva for å hente. Og Jesus gjør nok. Det stender at han røst, i vers 4, at han røst i hans fra måltøyne, og leie klæget sin i avsær, og tøk lynklæg og bant opp fyrs. Så heldte han vatten i fæt, og for å vaske lærersveien om føttene, og torska et høyme ved lynklægene, og han hadde bundet opp fyrs. Han kom da til Simon Peter. Han altså som Peter sier ved Jesus, Herre, hva skal du med om føttene? Jesus svarer i honom, det som gjør det skylder du ikke nå, men det første skylder det sånn. Peter sier ved han, altså alle æver skal du vaske mer om føttene. Jesus svarer, jeg vet ikke at jeg ikke har ikke lot sammen med meg. Ta sier som Peter ved han, Herre, ikke bæst om føttene, men om hendene og høtte vi. Jesus svarer i honom, han be over honom nøytest bästa vaska ser om føttene til han røyner, alle som han og tider røyner til ikke alle, og til at han visste hvor det var som for å svitje han. Og hvor var Peter så skakker av sånn her, hvor var alle helst vært det, men Peter sier det, det gjør man ikke. Da var sitt her, vi skytten og føttene, det var vanligt at man vasket seg armene for til et funnselskap, men til gång så blev fötterna skittna och så måste jag ankra vaska de fötterna, men det var alltid tjänare som gjorde det. Hvis man inte gjorde det själv så var det en tjänare som gjorde det, inte en herre aldren. Och nu såg det där här, vi skittna fötterna och inte vaska kvarnören, och till kvar skulle för vaska kvarnören och fötterna, här var ju inte tjänare, det var alla lika. Och Jesus, Herren, Mästaren och Herren, för att vaska tar de fötterna, och Peter säger, nej, du kan inte vaska mer än fötterna. Jesus säger, jo, så skal det være. Og han også sier, ok, du har herre min. Vaska meg så som alle som er. Nei, det pjøs ikke, det var ikke vel. Og han mente da øyne i andalige. Du trusht, Peter. Jeg vet du trusht. Du gjør du røyner. Men tenk for å komme til en løy, her ting som dolk. Her som du måste vende via noe. Det er ikke nøye til alle kroppen vil vaske over. Du pjøs ikke være frelst om at du trusht. Du er bjerg over, du er røyner. Men så måste vaska till löven och där som kommer att huvud. Du måste förstå det. Men så säger han äcka. Skilja tid, säger han. Han sätter sig efter. Och så säger han i vers 12. Skilja tid vad jag har gjort till dig. Tid kallar mig mästare och herre och säga. Och tid jag satt, du är det. Här var nu herren och mästaren vaska tikkon om fötterna och jag tid ösning vaska kvar öron om fötterna. Det har givit tikkon fyrdöme så tid skulle göra som jag har gjort till tikkon. Sannliga säger tikkon. Tjänaren är inte större än Herre hans större. Och i helder är en som sänder större än han och sänder han. Ta i tid vid till detta, säller tid om tid gör det. Det är älskata vers 16. Ta i tid vid till detta, säller tid om tid gör det. Och sen tid ofta så följer med fördömtan av här som versen. Inte fördömtan, det följer med dömtan, menar jag. Av här som versen.
Han sier, forstand det, skilja det hva de har gjort. Jeg har vasket føtter tykkere. Og det er parster av at nå skal han fyrrøyka der på at han fyr ikke være sammen med dem og fysisk. Han tar for ikke å kunne hitte til honom, gengat noen og fylle til honom. Jeg har vasket føttene til tykken, for en her nyer. Jeg leier meg av gulvet som en av mine posisjon, herre og mestare, ikke øyre gjøre, men jeg har gjort det. Nå er jeg tid at gjøre såleis vi kan anna. Og hvordan vi mer til her? Jeg i Håsson og Skrá. Og jeg har vært bruset da. Føttene kommer ikke skittende. Det er kjent at her, mener vi. Men hvordan vi gjør en ting som sværer til det? Ta jeg skal bodja med sjålovan, ta det nekka som kostar. Jeg elsker til verset, han sier, ta det hvite hetta, vers 16, særlig tid om det tar gjøre det. Det er en søva som jeg ikke har fortalt, som jeg hørte om, at det var 2 mann som pratet, og så sier en vi hin, Anna sier, hvis du har 8-2 hus, har du lært meg bo å gjøre. Så svarer han, ja, det er hei min kære bror. Det er hei du skulle ha slopp. Det er det rett å gjøre. Bror er kærløk. Så sier han, og hvis du har 2 biler, hei så kunne lande annan korsdagen. Så svarer han, ja. Det er hei, og røtten bror er kærløk. Det er hei halvt sikkert slå det er hei du slopp. Og så sier han, og hvis du har haft 2 jakker, hei så kunne lande annan. Og så svarer han, nei, det er alltid ikke. Og så sier han, hva er det? Jo, tog i øyet for jakker. Og til skiljer vel på ønskekammer. Det er veldig nevnt å si, hatt det burde man gjørst. Hvis jeg har i hæsar støvende, så er jeg gjørst hatt det. Hvis jeg har i hæsar løyerposisjonen som hæsar politikeren, så er jeg gjørst hatt det. Hvis jeg har i hæsar konkurren, eller hvis jeg har bare kunnet hatt det, hvis jeg har hatt det, så er jeg. Men ta det så kommer til det som jeg har, så blir vi ølige eimer om det. Da det kommer til mine penger, så blir vi ølige eimer om det. Og ikke minst da det kommer til mine minutter og mine timer, så blir vi så ølige eimer om det. Jeg bruker fornekk på det. Og så sier man, jo, hvis jeg har haft gav tøy. Hvis jeg har haft gav tøy. Og etter å vite seg tingene, Jesus sier at det gjør det ikke selen. Han sier, ta i det vite hetta, selen er tid om til gjør det. Samkomman, hun er til verdt. Er hun til? Passer til? Hvem er ikke til? Hvor har du valgt denne titelen? Det som har valgt det til hese stevnene? Er hun verdt hese minuttene? Han blir så øyelig eimer om det. Så sier jeg, hvis jeg har haft gav tøy, hvis jeg har haft omstøver, så kunne jeg brukt mer tøy og på øytre fra møte. Og så kunne jeg sagt nå, jeg tar så i samkomna, så må jeg ikke bare gjenge møte. Men vil det ikke at jeg tar så sannelig øyne om at færre møte. La meg bare si, jeg meg. Øyne. Er det så eimer om tar minuttene at jeg skal efra vaskånkerne ørene og føttene? Jesus, han sier nekka vittar. Vi er i kapitlet, så har vi til at Jesus, vi Judas færre, Judas atlas ut av svitja Jesus, og så stender at nå til at Jesus sier nekka vi tar etlo, som sier det etter. Han sier i vers 33, bøtten mine. Han brukar faktisk et griksord som ikke mestjer bøtten mine på tammaten som det som oftast brukt av mestjer lytel bøtten. Han kallar det lytel bøtten. Lytle bøtten mine. Han sier, lytla stund enn jeg tjatik. De får løyte etter meg, og som jeg sier ved jødene, her som er færre kunder ikke komme, sier ni øysene vi tikk. Det er ikke mest hva han sier, vet du? Han sier, her som er færre kunder ikke komme. Og som framholdt av tog, sier han så, vers 34, nytt på djev i tikkun, at de skulle elska hver annan. Som jeg har vi elska tikkun, skulle øysene tid elska hver annan. Av tog skulle alt sanna. At tid er lærer så enn møyner, at tid var karløyga hver til annan. Hva sier Jesus etter, vet du? Så hvis vi tok som er så her mennene,
Hvis vi tok som tar kvinnorna som fyllde Jesus, og hvis vi vil ha noen navn i hver tar kvinnorna var, så kunne leita i början av Lukas kapitel 8. Det var flere nevnt her. Og flere er menn, og nekker andre folk, tattast tjanon heser øllum nu. Hvordan suttja folk at de fyllde Jesus, og hvordan sa man da? Det var rett fysiskt. Jesus var her, og tar var her, og tar dedikera sitt liv til det, tar halka sitt liv til det, tar fører fra det som tar annars gjør det, men som annars ikke til felags, og nå var det om Jesus. Samma vi hon, og fyllte hon her som han fører, så får han til Galilea, og tar for til Galilea, og Jesus fører til Jerusalem, og tar for til Jerusalem, og han sendte der ut, tar for ut i hans navn, og tar kom atter, og tar fyllte honom. Og her som han fører, skulle det ta øysene fjerde. Her som han fører, at la tar seg øysene fjerde, og så løser til. Men nå sier Jesus noe vittar, her som er fjerde, nå kunne det ikke fjerde. Tid kunne ikke fjerde her som er fjerde. Hvordan gjør det folk sier? Hvordan sanna av folk at det var lærersvann av Jesus her? At det fyllte hon, at nå hon. Hvordan skal det være nå, at nå han er fjerde? Hvordan skulle folk suttja og sanna at det var lærersvann av Jesus her? Og på hendt av maten. At tid nytt på djevi tikkun, at tid skulle elska hver annan, som har vi elskat tikkun, skulle øysne tid elska hver annan. At tid skulle öll sanna at tid lærersvenner munner, at tid hava kærleika hver til annan. Så løy sier han, for at folk er suttja på samme måte som de så det, de så med, og de så tikkun. Så sier han, så løy skulle tid, så skulle de nå suttja og sanna at de lærer seg henne munner. Det var suttja da også, hvordan nektet elsker hver annan. Og vet det hvert? Det kan man slett ikke snyta seg til. Det kan man slett ikke leta som om. Han nevner ikke minutter. Han nevner ikke kronetal eller dinartal. Han nevner ikke nekasart. Han sier at de skulle elska hver annan. Ja, øysen til bare skulle elska hver annan, og folk for å suttja det. At hit lærersvannet munner. Det for å sanna det at hit lærersvannet munner. Jeg tenker, man tar være galtande for åkne det, det vi vikommande for åkne det. Det ikke så vikommande som akkurat hattar i det. Tid interessert i? Tid som kjenner Jesus? Det interessert i det? Hugsa det, hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg vente meg? Jeg vet ikke om du kjenner Jesus. Peter, han kjente Jesus. Og han sier vi det. Peter sier, jeg stedet ikke skulle forstå det. Peter, virker som Peter og ok, fint, ja, til ordan, men kom alle der som du sier, om at du, kom alle der som du sier, at du skal fjerne okstane. Det stender, ta seg som med Peter, vers 6, vi han. Det hver først du? Jesus sier deg, her som ferdig, kan du ikke fylke meg nå. Men du skal fylke meg sånn. Peter sier vi igjen, det hvor kan jeg ikke fylke deg? Nå? Jeg skal ikke gjøre mitt løy for det. Han gav tykt ikke. Jeg skal ikke gjøre mitt løy for det. Du først hvordan jeg det, Jesus. Og Jesus sier, skal du gjøre tykt løy for meg? Sannelig, sier det her. Herren for ikke gæla for en til å trudja for her er nokta med. Såleis hjärsta og i honom. Og han gjør det. Men videre det kvart, jeg halde slett at jeg skal stekka ved at lese her. Så kom lese det her om atter, og så leser jeg det fullt ut. Peter sier vi han, Herre, hvor kan jeg ikke fylke der nå? Jeg skal gjøre liv mot for det. Jesus svarer, skal du gjøre liv mot for meg? Sannliga, sier jeg her. Herren for ikke gæla for du trutja for her er nokta med, hjertet tykker øytest ikke. Til trykk for god, trykk for med vi. Og så får han tala vi vet her. Her kapitlet brått, men han sier det ut. Han sier, Peter, to for å svitja med, ikke være bench. Ikke være bench. Da du leser utgående til Lukas, så leser det at på en her, på en i hese samrøvene, så sier Jesus, vi Peter, han sier Satan at han knuser det sånt, men jeg ber for det at rikten skulle ikke svitja. Han bruker ikke å knuse det sånt, det er min omsetning av det. Men så sier han, nå siterer jeg rett, men jeg ber for det at hjertet skulle ikke svitja, og ta ut og vente vi styrkta brøvertøyner. Ikke visse nå,
du venter vi. Jesus visste alvorlig vel hva Peter for å gjøre, for å svitja. Men ta i du venter vi, kvært, styrk ta brøver til henne. De skulle elske hver annan. De skulle vaska føttene til hver nøren. Og ikke de forstandte det, særlig han og gjør det. Og videre hva, samkomman, hun til verdt. Hine som hører til Jesus, hine som kjenner han. Hun verdt til at det koster noen minutter. At det koster noen kroner. At det koster noen evner. At det koster sin av iveskåte. Hver for Jesus som tar ikke kunne komme? Hvor kunne Peter ikke komme vi? Snudde seg bare med dødja. Halde det Peter hvis det stod av. Hei døy for Jesus. Ja, det hei han kanskje. Hvis det ser ikke ut. Men 17 gjør det han da. Det snurrer seg ikke bare om at dødja. Det snurrer seg om at Jesus fører gjøre noe særlig. Jeg vet ikke om du heldt at jeg burde døy for det. Du som luster. Jeg tørver at du. Nei, det det nok ikke. Hvor er just nekere dødja for nekere? Muslimer tar spyrja. Hvis det god så større. Hvis han hodla 4, så kan han 4. Han ikke pjøs av dødja. Han så større. Hvis han 4, så 4 han. Hvor pjøs han av en sånn som der? Hva svar det til? Han god spurninger. Og Gud sier at Guds rettvise så størst. Og så fullkomme. Han så høylauer. At han ikke får bo i neka sint 0 onka. Tja og tja mer. Og han sier at syndet skal betalas til for han må i rettvise være oppfelt. Og tog sier Jesus, de kunne ikke komme ved mer. Jesus levde i et fullkommet liv. Han var Guds høylige soner. Han var Guds sjølver. Og han kom, og påsken så 4 kan det være på etter. Det som vi skulle minnes til morgen. Han skulle dødja. Han skulle dødja en deia her som Guds refsing fattla av han for tøyna synd og myna synd. Og såleis bjøver han til og mer et evigt liv. Hvis du vil hava det. Hvis du vil hava han, vend så vi fra gengan til ekna vi. Trykk for han, og det som han har gjørst, og hver han og at han har sikret deg når vi er rys opp. Og Peter tror vi av han, og Peter kom og skilje etter her. Jeg sier stevnene samkomman hundaverd. Og jeg sier, ja, og så sier jeg, jeg vil fylke Jesus. Og hvordan gjør jeg det? Jeg færre først til han. Og hva skal jeg så gjøre? Jeg færre til mine syskjen. Oppsøk deg. Og er sammen med dem. Men det så nekker fellesskap på 4 til? Eller du står du for at du ikke først finne en fellesskap som passer til din tørv? Hva skal jeg da? Hvis jeg tar som samkommer som eksisterer. Hva skal det for kjelig sanker? Hva skal det for moderne sanker? Hva skal det faktisk for ung? Hva skal det for gammel? Hva skal det for stremen løyere? Hva skal det nek for åndsrant av møtetøyer? Hva skal det akkurat for kjelig en stemning? Hva skal det for åndsrant en genomen? Hva skal det for nek for tottlere? Hva skal det for nek for grikstalende jøter? Hva skal det for nek nationalister? Hva skal det for nek for fiskemenn fra Galilea? Han sier, Victor, tid, nytt på å gjøre vi til. Jeg ikke her fysisk. Men han sier, hvor Victor, jeg får sende deg hele andre som skal leie deg. Han sier, Victor, jeg gjør deg nytt på. Tid skulle elske hver annen. Og vet dere hva for henta? Vet dere hva for henta? At du skulle ødel sanne at tid lærer sånne mine. At tid var kærlighet hver til annen. Og så sier jeg, føler vi som samkomma Guds i fargen, at vi i retret og at vi lykkes som bakka og i akkurat samfunnet som blir mer og mer sekulært og akkurat unge folk for å interessere seg for øren ting. Vi fytler seg høyt i øtlemøllen øren og vi gjør det selv og lykkes som føles til færre folk. Så sier David, og så sier huff, det ikke godt. Det var ikke godt, nei. Og så sier jeg til meg, og tenner Netflix. Det alt lei, det gjør det jeg gjør. Men hva skal jeg huske? Hva skal jeg gjøre? Hva er det hvis vi tvilkjøter denne bånen?
Sankom en hundaverd. Og han fyrer ikke tar hentan høstdagen her på hva for henta. Vi vet hva for henta. Vi vet at det nå. Vi kunne lese det i Jøkken evangeliet hva for henta, og tar skilt og det 18 år. Og der stend, han sier østene, her som er ferdig kan du ikke fylge meg nå, men du skal fylge meg skjøttene. At det er hent, Jesus røys opp, og vi pjøs ikke på inn til skjøttene, vi kunne fylge honom nå, og vi kunne velge at elske hver annan. Lete hver rannsake noen sjølve, og løyde til god, og be han om å vise okken hvordan vi østene kunne være parster av Jesus, at elske hver annan. Amen. Hallo. Vi får synge nu en nok så nødjan sang. Ganske til unge kjenner. Men det kan ikke føle det er ung og lære han. Og det er en fantastisk sanger som passer så vel til det som Oddur taler om akkurat nå. Ikke jeg, men Kristus og mer. Det er stor gave som også var given. Påskon, det er ikke for at vi kunne hygge oss i noen dager, påskaferie, men det til han er givet oss de største gavene. Og i en vers noen her, og i gjøk noen alt, og i en nye land, eller sånn helt av sannsyn, og i gjøk noen alt, min synder fyrir given. Jesus nå og alt og min borg, ta han lunsjen sløyd, gav meg fralse, vøyd, ikke er, men Kristus og mer. Så om du ikke kjenner den sannsyn, lurer jeg bare ikke etter teksten noen, føler det i hjertet noen, at God, han gav oss så store gavene til åkken øll, at jeg kommer ut. Ja, og jeg synes ikke første vers, så det er velkommen å synge vi, men for jeg lærer så synes jeg første vers, så stemmer vi da i nästa vers. Och en gåva stor och Jesus given. Ta himmel gav till största given. Han min glädje att vi se och fri. Min kärlek Ui jøk noen alt, moi vil
så kommer Daisy Erningsdøtter at enda. Ja. Sætten sankren verir Guds kærleik eitt umtry. Guds kærleik eitt umtry. Aldri at kan fæta. Eitt offer størst så innleikar så. Og i det han vil tilläta. Ha krossen og för pojna svar. Bort färgen sig vände. Min hågsan hans lojngång. Och i sorg mot dig jag vänta. Herr Jesus mina synda skuld och her måtte bära. Halleluja måtte spott och torna krunt och vera. Må synda vär och nälde han och krossens herra blanka. Vid dig hans liva kan. Hans frälses märste bära.
Det var en standande och gott att sitta här ikväll. Tack för Oddur och Tóra och Eisen Joy. Och Eisen tack för fantastiska fällessanch. I stottun det att jag sitter efter att han har lusta. Jesus älskar. Håast och så imisk som Marsta och Maria kunde vara. Så kunde jag alltid tjäna honom i tog som han var. Drivjöken. Utstörst och vi. Och håast och kunde vara så imisk som lärsvänarna. Så säger Jesus, följ med. Han säger, kom ut till liv. Och han säger, älska som jag är. Och så står spårningen då hit här. Jag glömmer mig först. Jag tycker det är värt. Vi först äger att bara två jackar. Så det är gott att kunna synka inte även Kristus i mer. Jag har lyckat att låta några brott vid här. Da Jesus spurte lærersveinene hva tar helt igjen være, så sverger Peter også ramlig at det var Kristus, sånn hans livande gods. Og det kommer dere ha i hodet nå med jeg lot disse tankene og bråtene, som jeg har sett sammen, og stor bøypline, og fra noen notaten jeg har gjort, og fra noen sang. Spyr ikke hvor du spyr heldur hvers du og liv så i hans virkjenning. Som baden gods du alltid i honom. Ikke bare ta du føler det, eller heldig det livet opp til det, eller som en kvöld har jeg sitte her og har det så fantastisk og godt. Nei, som baden hans så du alltid i honom. Låt detta släppa marinera ditt liv och till själva och dina tankar. Så ska frir Guds som styr upp om allt vid värva ett hjärta och hoxan dönar. Du dönar hoxaner har lagt till här som du i det. Och i morgon så du här som dönar tankar, dina hoxaner för att så hoxa om han som fyrir gledina og fyrir honom la tålen leia krossen. Jeg tog at Sal hansare har haft møye. Jeg tog at han kunde råpa det her fullgjørst. Så innstyr han ikke mer fra det og mer. Nei, at fire mettast han av at jeg var finne til og med. Jesus døye fyrir meg. Og jeg døy vi honom. Ta jeg deg fra meg selv, så kan Jesus liva og i mer. Og ta jeg Jesus slipper å liva og i mer, så mekner jeg å liva for han. Og når jeg liv i honom, mer vil jeg takke for. Og steg for motlesan anda, sorg og øske, så kan jeg være uiladen vekkert høyreprøye og lovsangsbone. Ja, det har littest opp et halleluja i min hjerte, og som heter et halleluja som større enn alle min ive og alle min vanttrykk. Dette skrivet åkken for jeg gleder og kan være fullkommen. Skal for å be sammen. Jeg må ikke feie. Jeg takker deg for årtøyt og for at lyftet deg. Jeg takker deg for at du skapte åkken og tøyne myndga og feie. Takk at dere rettvisgjørt og gjør det verdt at og gjør noe fullgjørt verst gode frelsere. Takk for løtene. Signe dere hjørste og dere tanker og gjør noe til som dere har hørt. Og jeg ber at du signer og tiltøysene så kommende dene. Fire røytinger, samfellet. Signe til en bød om Atlanheim, gode ferie. Jeg ber fri inn her som ofrir og krutjvalter. Jeg blir grøying til de som loja og sjuk på et likam og sval. Og jeg blir fri i Jerusalem. Og tog noen navn i Jesus. Amen.
Ja, og vi får synge den sørste sangen. Skal jeg nøyde høve at se synder om hvordan møtene være. Vi finner et event av Facebook. Men annars så møte etter her i Siloa i morgen klokken 18. Ta lovtekker Siloakórið, Tim Sharp og Margareth Djurhuus. Klockan 21 tar vi ungdomsmøte. Ta det Johannesen som lovtekker. Leygardagen færer vi ut i Ítróttarhøllini av Kambsdali. Ta börjar vi av min namn. Det studentaskolen her. Min namn av Kambsdali. Det klockan 3. Ta vi nekker AH-timer. Det er dåp. Og at være i en sammensettere familie. Leverne i Grønlandet, forfylking i det, og ljøse i myskron og søver fra troparmarknaden. Og så klokken 8 fra Ítróttarhøllini. Vi synger nå nummer 105 først til blåa krossen og fleit hindia. Og vi røyser oss.